doing? Laga fiskekake. Nice. Ja. Hei, Andy. Hei. Du hører på meg. Jeg hører på bak og brød. Åh, herlig. Er det gøy arbeid, Daniel? Ja. Heldig du har fått jobb av byggmarker, du? Ja, jeg har det. Er ikke dumt? Nei. Ikke dumt. Bra jobb, Victoria. Ja. Er det gøy? Ja. Herlig. Kose deg bak der. Ja, ja, ja.